skulle bia. Jeg har deg god og himmelske feir. Vi takker deg for at vi kunne være sammen her i dag. Vi takker deg for løyve. Vi takker deg for at du er her sammen med oss, og som tar i løyve for en enda. Vi takker for Jan, det som han var for i søgne, kære og åknødl. Her vi ber til om at du vil styrke Birgit, Jomfru, Johan, Jekvann og Øltara, enda det. Og vi tar til trøstene som du har lov å komme, at vi atter skulle hittast heima av Tømmeljøs og Stronton, her ikke sorg, og ikke saknor, og ikke meier, sammen med Jan og Øtten Tømme som har vendt selv til inn her. Jeg takker og pryser vi der fire, og ber til om at du siknes av løtene, ut i navnet. Amen. At jeg bare sier noe høyt for år, jeg skal ikke alltid tale, men ikke at jeg var en takk til Jan. Vi var trutje brøver, Paul, Jan og vi selv. Det kunne være så omøtelig jeg var sagt om det togene, hadde et godt heim. Vi kaller oss for noen foreldre. Hvis man driver sammen om Jan, de kjenner han, og de kunne kjenne hans særlig vel. Og så han kjenner han som smadrongøsene. Og jeg nevnte det alltid tøy, og han har 45 år av føringer der, 4,5 år siden. Og det var en ser hun hadde løtta. Og Jan var en igangsetter, lykket fra smadrande av. Og han fann på en imisk ting, sammen med henne smadrande noen. Og kan nevne mitt andre hei han sitt egna skjøtali. Her vidt platt affære ut av brøyaskær og vi gikk rundt imiska stedene. Sammen med Ingebjørn Eldevik, her hei han en traktatfelle som her han stod fyrir at vi andre bød skulle genga rundt i bygden vi andalig lesnei. Og til sånne andre ting som vi kunne nevnt, at han som smadronker, takst vi. Etter gjør det sånn til at han øyne ble, vi har sett manndom og løsløy, og en løyere, og han var løyere i nekken foran, og i nekken sammenheng, som vi ikke skal komme inn av. Men han står han parst av hans arbeidsliv var at han var løyere. Du synes jeg at øyne til kun her, som har arbeidet sammen med Jekvanne, sammen med Jan, og at det en høye for han, vil det være en høye for han, at til alt sånn her i det. Det synes jeg skal nevne til nå tar jeg i Løyve Fjæreie, at Jan kvulte fullt og høyt og i gode. Og det var en veldig vittnesbord som han visste jo om. Han var, han sier til vi med en dag at til leie, jeg vet at jeg har ikke det hva det er. Jeg vet at togene stått. Men jeg vet hva er færre. Jeg har haft et fantastisk godt liv sammen med min kære. Og at jeg vet hva er færre.
han tror fullt og fast og på at han tar i livet at enda skulle vente av Jøsens strøntom hjemme i himmelen. Og så er bare nevnt hese tingene, og jeg har alltid det vært så størst av å være sammen med Jan, og ikke minst nå øsne vi enten av livet tar i hand og fører hjem. Så Herre, man sier at det kom Birgit, Jomfru, Johan, Jekvann, og tikkene ødel, Somol, og åkken ødel. Vi tar det som nå kommer, så vi vet tønsker. Her vi børna tja mine kære vine og sysknabatne og tykker elskede manne, pappa, versfeier, appa og lenkappa, botja, Jan Jekvansson Øregård skal jeg først lese noen vers i Nødja Testamentet
finns några vers ur 17 Korintbrevet. Her Paulus skriver, «Vid missa tog ikkje måte. Nei, så utvarstes menneska okkara gonger til gruntar, endur nudjas tau innvarstes menneska okkara. Derfra deg. Tog trångt okkara som stokkot og lagt, virkar okkon i større og større iverflå, evige fytling av dård. Vite at vi har ikke hitt skjønnlige for eia, men hitt oskjønnlige. Tog hitt skjønnlige tøymelitt, men hitt oskjønnlige evigt. Vi vet jo at jøreske hus likans okkara ver bråte nyer, hava vi byggning fra gode hus, og ikkje gjørst vi hånden, evigt og i himmelen. Øysene medan vi bygg vi her, soffa vi jo, tog okkon lunges etter å være ivikladd, vi himmelska hus i okkara. Og så 2 vers ur Filippebraunen, her Paulus skriver såleis, men borgaraskapur okkara i himmelen. Heiane vanta vid øysene som frelsaran Herran Jesus Kristus, som skal omskapa vireleisa likam okkara, så til verur lukt dårdar likam i hansara, etter kraftene som han øysene kan leggja alt under seg vi. Vid missa tog ikkje måte, sier Paulus. Da vi leser denne kapitlen som heter Stendroi, så kjør vi til at Paulus og i rønt og vero hei alle årsøk til at missa måte. Han grøtte dem fra at, som han skriver i dag, som han skriver til, mitt land heter at han var trångtor og atlanhått. Han var i iva. Han var ætsøktor, forfyltor. Ja, enta slien nyer. Hvor spør det så til at Paulus kunne skriva, vi missa tog ikkje måte. Jo, det var tog, som han skriver, at han ikkje hei hitt skjønnliga fyrir eia, men hitt oskjønnliga. Han sette han lenka æveløykan som han øynefør skulle få løyve til liv i himmelen, oppi måte tog som han kallar trångt okkara som stokkot og løyt. Og i måte æveløykan var heita løyve av gjørende, hva enn han skulle til færre jøknon her, bæg stokkot og lagt. Ikke minne en trutja færre nevner Paulus til evige og i som bråtnon. Han tog seg evige fytling av dård, om å ha hitt oskjønnlige, at hitt oskjønnlige evigt, og så heter at vi har en byggning fra gode, hus og ikke gjørst ved hånden evigt og i himmelen. Hette det som øynekvør og i har sett alliksut av Kristus, som frelstor av Guds store nøye, vi trygg av Jesus Kristus kan glede seg om. Og dette vet jeg som Jan nå utvarstes menneske hansara for en av de årene til Paulus gikk til gruntar at han, og særlig hese søgnas og vikenar, svann bostor inntil han ikke orska i møyr og gav opp andan og førheim til Jesus. Paulus sier også i samband vi hetta her som han skriver at ja, vi hogrest, eller vi djørv, kan man si også, og hette helst vil jeg færre bostor og lika med noen, og være heima til herren. Og hette så det som nå vi færrest, Jan. Som løt og han fær bostor ur lika med noen, vær han heima til herren. Og så vi da, jeg kan nevne, nå han skulle fære av sted, så var han pura og klara over vid støvna. Og sier,
jeg ikke bensjen, jeg klarer. Og til sier han, tog at han var kommet til trygg av Jesus. Som smådronker tok han imot Jesus som sin personlige frelsere. Jan var født 25. juni 1924. Og som jeg kan langt være inne på, han var soner Føyo og Jekvan Øregård og vokste opp her hjemme av Mørkjene, her som Jomfru og Dia nå byggva. Og han glemte så eisen meg hokse atter vi glede av nu er han 46 år, han får, og 45 år av dagen som han helt her nere i Mentanderhusen, den der gode, gledelige dagen som vi fikk oss sammen ved honom og øtlen hans herre. Føya og Ekon fikk å trutja siner, Paul, Jan og Ekon. Jan gikk i Batnaskola, men får langt som 14 år gammel til Kips. Han sier ångtøy at han fylte 15 år i Grønlandet. Han var med anna vid Stella Kristino og Vånene, og senast av skipet han sylte vi var Olav Helge, som var spøkjene om Ola Halka, fra 1904 til 1906. Og I trusjen han for han til havner og lærer til bekere, men han fann ut av at det ikke skulle være hans livsstarv, og gavst vi tog. Og selv kjempet han vi at han øynefør kom til å brenne 90 roprei, og at han helt at han skulle gjevast. Etter det får Jan til Klaksvigar og tok skiberapreg. Han arbeidet I Øysene og tog ikke Jan Simonsen, Jan og Gøron, her han kørte bil. Flere år og I 20 år arbeidet han her av Havsbrun, og så han for han handelsfristevirke, her han Øysene arbeidet I flere år, og var løyere, som Øysene vidt høyre, hørte jeg å nevne om. Etter det fører han til havner at arbeide av fiskasølene, og så han som et framhold av fiskavirking. Og her som han også var virkesløyere. Og I sambandet vi til arbeidet ferreist han nekv og I utheimen. Han var med til andre I USA, Sur-Amerika, Korea og Russland og miljøen London. Men han arbeidet her, ta for han øynefer til Ånglands av Malskøy og en av 4 viker som hjelpte honom vel tjonen av hesson ferien som han var. Birgit og Jan bo I havn I omløy 16 år, har det vært, cirka. Hvordan det? Tutjo? Angelo var en heltene, men samme givet tog. De bo I havn, det her de kjøpte til en hus. Men så kom de etter her til Fuglafjærer og kjøpte de 8 husene ut I land. Her de flottet inn I januar måned I 2014. Jan får så at arbeidet av Havsbrun, her han har arbeidet lykke til nå, han ikke orska I mer av sjukene som han fikk. Jan var jo kjemtinga sammen. Han kjemta I middel annet vi tog at han ble pensjoneret av trutjaferer. Først og fyrir var han 2 dager hjemme, men først så aktet til arbeid, så løs var han en 2-4-3. Og han så gavst vekna sjuko. Og så eneste arbeidsdager hans var 2. juni I år. Per og Gøylagere nevnte hvem jeg spurte han om akkurat I samband med Jan, at Marisa Mistegøylene og Jan tar våre særsteklige gode viner, og at tar trutjer haft et sere godt samarbeid når I Havsbrun. Mittel anna genka, og vi kvarst renna til 104 trinene opp etter trappen, utan at han 4 meter høv og siloen, her tar han arbeid via vaska og rensa. Og anketøy ble det en sportstor av vita hver orska I best.
Det var med Jan var i Klaksvik at han og Birgit funnet hver en annan. Jeg spurte Birgit og Lysen om det, og hun skriver faktisk til meg, og jeg heldig for å lese det som hun skriver. Hun grøtte meg så det fra. Vi arbeidet begge i Klaksvik. Han korte for Jonna Gøren, og jeg arbeidet i handelen til John Rikard Klakstøyen. Vi møtte oss av kvalitet og i en bil. Så avtaler vi da møttes atter. Jeg minnes at han stod vid gamla kyrkjegær og boja i. Parentes, jeg boer bant vi, og det var nok ja, systrene, ja. Og da jeg så han, at han var kommet, får jeg ut til han. Og det var av Norge stedet, under 1920, tror jeg. Jeg helt at det var romantisk. Så, ja. Jan og Birgit giftes 9. oktober 1938. Det bosettes da når jeg bakka i husen som oma for her til Asa og Peter Midtjord. Jan og Birgit de øya 3 bøtt, Jomfru, Johan og Jekvan. Bøttene er jo 11 tale, og nå er det et lenk abba-baten komme. Bilda, vet du? Ja. Ja, det var så godt at sitta sammen vi Birgit og bøttene migdeien og lusta og høyra hva de hørte å si om han og pappa. Da jeg spurte Birgit hvordan tjonaleie har vært kjadøymon, gjør hun ikke sånn jeg borsur, sier best, vi har haft et godt tjonaleie. Men bøttene var skjøta sida, vi har ångand i horste klandrast. Ta tok Birgit under vittøymon sier, nei, vi har ångand i skjeldast. Birgit og Jan fikk 5,5 år sammen i tjonaleie, og tar det seneste bryttelsever var med at de var av Rydtje sjukerhusen nå 19. oktober. Bøttene hadde også mengt godt å si om pappasøyen. Han har vært en gauer pappe, alltid klarer til å hjelpe, så ahover i øtlån som vi kjørte, og fikk oss vi, begge til åkken og til appabøttene. Han ringte jaunan og var ahover å høre hva de gjørte og hvordan de gikk til dem. Jekvan nevnte sonren, Jekvan nevnte da han begynte å svimme ved svimmefellene, hvordan nekk papi hans hadde gikk på å hjelpe honom. Han får opp i under kl. 5 om morgenen, smurte under brei, og kørte han til han stort av tøynen i svimmehilen. Så sier Jekvan, jeg var øyelig forskjellig. Men det var ikke bare til at han gjør det hettar. Han var også formøver i svimmefellene i flere år. Skipet for bingo og skaffet vinningar og var eldtover i hessen arbeidene som bøttene høtte ho til. Han ble også næst formøver i svimjesambanden og var vidt til å fyrrøyke svimjengene av Øtjaløykene som var i 1994. Han var også i Åland av Øtjaløykene. Johan, hun nevnte om at jeg hvordan aktiver pappsen var. Hver fer han kom av ferast, kjøtt hjemme i Danmark, så får han bøyna veien å klippe hekk. Jeg hukte i årabøsjen, at han først sånn etter runda gyring. Men ta en året da jeg kom nyer, da har Johan klippt hekken, til han helt av pappen skulle kjøve så nekst røy av det, men ta var Jan halvvekkene for nærmere. Men så fann han på også Anna, jeg gjør mala og så framvis. Jan var også en ekvelig ahover i UF. Han var en ordens UF-han. Og han var til hver øyne statister oppe i plenne, og
Og han ferreist øysen saman vi øron til dyster æra stjerne. De seneste årene har det vært 4 som har korset saman til sadistene. For å nevne det var Jan og Torfrøyer og Signar og Jakob Jørgensen. Det har vært rundt alle følger og hukt etter UF. Og mer sagt at det har vært særstekelige stortlige turer. Her råker vi som kjenner at det kunne umynda kunne ta. Da jeg spurte Torfrøy hva han sier om Jan, sier han bare at han var helt utrolig gemyttlig. Og så leier han det seg at Jan var en fytte med oss. Det gjør kanskje ikke om jeg også nevner at det kan få det her er en Jan Fjord, og sånn at han har vidjaner av landsjukhusen, og ta våre Torfrøyer og Signar og vidjaner av landsjukhusen igjen. Jeg fikk vite at det var en stortlig løte, og Jan uttaler at han vidjaner langt løyve flere dager. Jan var sera veldomtor, alle stedene her han kom. Han var kjempeligur, hadde et lagt sinne. Han gjør ikke mon av folket, og han var gauer vi ødel. Og så var det sykleturene. Jan var jo en daglig bygdamint her i Foklafri av syklene. Han hadde en helt avvisa og fasta roto. Men anket då i søtta i firmaet, da han kom til hos, sier han, jeg var rævlig dette for tog lenka tog. Hvor tog det så lenka tog, var spørst? Tog, det var så nek som jeg skulle prata vi. Og neste løtene, vi byggva oss her ute i land, da så vi at han fører drøna det av sted av skodaren til arbeids. Personlig har vi nekv gau minne at suttje aktora sama vi han. Vi var og sysnabød, vi var pura jangamler, Jan trutjar manar yngre enn jeg. Vi bor ikke lengt fra hver en øron, og spalt vær i bønnen, i fjørene, av sanden, og i sinne av venen. Bilar var jo ikke nekver, jekvann hei og ein, og så var det kanskje, jeg tror ikke noen, jeg tror ikke 4 ærer. Kæven la menkan og i viker, og stortlig vær å kunne sleta helt fra rørporsen, og atlan vi når til sledan stekka i. Oita badnaminnen ta vi for å affærast til møter og i øron bygdom. Det var særlig sammen vi Brynleif Hansen, Ålard, Johannes Papabotja og eisen i øron. Eina fyrna var vi i flere dager i Vestmanna og bo i Sælen og Gideon. Medan vi var her fylte Jan 13 år. Ta gjørte Brynleif en sang til Jan. Og for noen år siden gav Jan mer et avrid av hessen sangen. Han er i 8 årene, og jeg hadde for å lese 2 verser i sangen som han skriver i ta Jan fylte 13 år, Brynleif. Ja. Han skriver i første vers sier, vi hoksa om hindeien nå 13 år herfra, ta jekvan kom så smegen, og sånn sin fikk jeg sjå, og føya hon seg frøtte og smule fævors brann, ta hon hins sonen fødte som skulle øyta Jan. Og et annet vers sier, men tøyen hever runne og Jan 13 år, han hever Jesus funne, fikk fri vi Jesus år. Jo, Jan fødder attor, han tror av Jesu år, til hin tryggve skattor, som aldri fer i sår. Og et annet personligt badnaminne som har hun nevna fra ommo okkara nere av lærkjene, Elisabeth ommo. Omma gjør det så antja i 1923 og best 42 år gammel. Bøttene var 11 tale, men ta var som var sjående vaksen. Men ta i 11 år færen ur røyrenon
var vanligt at vi syskenabøten for om man har lærkene å sove til ommo. Ta dont jeg kom vel, og ofta var det Jan og jeg og sen her nere og svøv, og jeg minnes så vel dette her, vi ser gamle ommene som best nok har vært 35 år gammel, at de kom på loftet og leie en varma dunk av fødaleie og badleie okkon vel under døgnene. Og et godt badnaminne. Jeg har nevnt det her om at han var en igångsättare, og et annet, et tredje badnaminne som og som Jan Kipa i fyret, det var for møten som smadronker og i tjattleren og tja foreldrene. Her kommer vi som bøtt sammen, og her var bare Sunnje og Lise. Borgaraskaper okkara og i himmelen, sier Paulus. Og så skriver han om dette, ta jeg godsbad for hiene av folk, at ta skal frelsa i okkara Herren Jesus Kristus, omskapa vireleisa likam okkara, så ta være lukt, dårdar likam med hansara. Og Paulus skriver i det som jeg leser i 17. Korinthbrevet at vi skulle være ivekladd ved himmelska huset okkara. Vi skilja ikke alt dette enn, og Gustaf færa fram, men øytevist, dette ikke en uispunnen søva eller en dreimasjon. Dette en uitøkjeligur, underfotler sannløyke, fyrir öll teg som vi trygg hava tidsi og imøte Jesus som frelsar av søgnen. To det så områdende tja øynen og kvarjon okkara at gjera seg til røyar til hesa løto. Jan vær til røyar. Øyta sørste han sier vær nu orski ikkje møyr. Ta godt å vita at Jesus kom og tog om endan og bære han heim til søyn. Gå tid øll, Birgit, Jomfru, Johan og Jekvan, Sviarbøten, Abbabøten, Bøtjar og vid øll, familjen tja Jan og familjen tja Birgit. Sakneren større, tomrommet størst, nå tykker jeg elsker jeg, og akkurat kjære Jan færen. Jeg halte, jeg kan si at alle fuglafjører kjenner hentan saknen og tomrommet. Men særlig tid som Jan, tykken som Jan elsker jeg sånn jeg. Må Herren trøsta tykkun og Jesus store sorg tykkara. Styrkja tykkun öll, og ikkje minst til gåa Birgit. Nå gjer han stavren for å komme atter. Amen. Nå fører vi til at høyre bar og lærkene synes en sang. Ja. Det har høyt av meg om å synge en sang, og det er veldig fein gjøre. Og ja, jeg har nekket om minner, særlig av Bøvøy, da jeg bor her. Jeg og jeg var en jangaler. Vi var nekket sammen som yngre, smadronger og unger, nekva gå og løter innkjø Birgit og Jan.
Og jeg har alltid den mynden som av planen hun sier, så det ble podlandet her Jan var så gemytligur. Det alltid han var. Han var så stortligur. Og han ser synder, han hever etter, han synder skolkalligur, la så is. Og han var stortlig med over, og det var stortlig å holde seg på han. Han har alltid ankret gaua og et løsens sparska. Og så allukka det her. Fitta eller så i visar, så han var en fitter gaur og stortlig maur og pape og så vidare. Og her så at var han også Johnny Cash fjeppare, eller han domte vel Johnny Cash, og de har høyt av meg om at Sintje og en sang Johnny Cash, og han enskån, han øyder Wayfaring Stranger. Johnny Cash skriver han selv, men han synker han. Og Paul nevnte jeg også ned her, han tar setningen, jeg vet hver færre, har Jan sagt. Det det som er sjankeren som handler om. Jeg vet hver færre, I'm going over Jordan, I'm going home. Så, for jeg synes ikke. I'm just a poor wayfaring stranger traveling through this world below, but there's no sickness, no toil nor danger in that bright land to which I go. I'm going there to see my Father and all my loved ones who've gone on. I'm just going over Jordan. I'm just going over home. I know dark clouds will gather round me. I know my way is rough and steep, but beauteous fields arise before me, where God's redeemed their vigils keep. I'm going there to see my mother. She said she'd meet me when I come. I'm only going over Jordan. I'm just going over home. I'm going there to see
my brothers, they passed before me, one by one. I'm just going over Jordan. I'm just going over home. I'll soon be free from every trial. This form shall rest beneath the sod. I'll drop the cross of self-denial and enter in that home with God. I'm going there to see my Savior, who shed his precious blood for me. I'm just going over Jordan. I'm just going over home. I'm just going over home.
Jeg skal vekna alla familjerna. Takk alle som kommet i det. Og det fløver av suttja så nekv, og det sier kanskje helt ikke lite om pappa. Det nok nekv som ikke ordet skilje at Jan Urgård ikke i middel noen går. Sjukralevan har vi ikke vært lenge i så måte. Og han var nekva tog i Danmark, og nå til søgnast av landsjukhuset nå. Og vi er omettelig takksom for det hjelp på stolen han fikk av Kyklinghotellet nå, i København, og Rusjøspallen og AB6 av landsjukhuset. Det har vært fløvende kjente omsorgene som han og vid familjen har mest. Takk til alle tikkene som har hjulpet på imske måter i samband med Jærferna. Takk til Høgna for Kipa 4 her Silva og du har haft et sett av Høgna. Ola og Pottel for gode år. Eion Ekvann for å spille. Takk bare for sannsyn. Og så takker vi kyrkjen her i Fuglafyr for at vi kan halda der, og alle hjelp i samband med det. Så vi da være grøvene er alle hjertelig velkommen til i kyrkjekjalleren, altså ikke her i kjalleren, men her oppe i kyrkjene. Jeg får enda i bøn, og så var sørste sangren Sundsjen, og at han har for Appabød, som ber at stille seg ved kistene, så gjør røyses vi tar på over ut. Så be. Gå for vi kommer framfor til akkurat sorg og makt. Vi takkar for livet, og vi takkar for vånene og medløyken. Vi takkar for pappa for alt det som har vært for jokken. For mamma og jævn for Johan med, akkurat merker, for jeg på bøten, lenger på vatten, og alt andre annars. Vi takkar for den kærlighet han sundt i åkken utlån, og for det vi da lærst av hon. Vi takkar for at han lært i åkken. Vi takkar for at han lært i åkken å hjelpe øren, for å vel vi utlån, og ikke om hon og følge. For jeg vil ikke gå i pappa for å hjem til nå, men trøst åkken som nu sitter etter. Lett hun finne trost i at pappa er bedre sted. Og lett hun livet hvor jeg vil hånden om, og alle ikke noen om at vi sørger start rundt det. Herren sikten til å være vårt til. Herren lett i annerledes ut Louise til og være der nå. Herren litt i Asjøen som livet til og gjør det fri. Og i Jesu navn. Amen. Takk for Guds ånd.
Ja, ja, what's about this? Friends to say, you go listen to Nate. Nej, det är kanske det. Det var inte så. Ja, precis. Så bara, då var det. Nej,